Hallo og velkommen til BRIO, Institutt for fredsforskning. Det er hyggelig å snakke norsk. Det er ikke så ofte vi gjør det. Jeg blir nesten litt forvirret når jeg snakker norsk fra denne talestolen. Men det er også hyggelig å se så mange av dere her for å hygge dere og for å ikke minst lære mer om statsfeminismen og kanskje om statsfeministen Helga Hernes, som sitter i midten her oppe. Vi er veldig glad for å ha Helga hos oss. Vi føler at vi er veldig privilegiert. Det er mange som har bidratt til Helgas utdanning gjennom et langt liv. Flere velrenommerte utdanningsinstitusjoner, Utenriksdepartementet, Norsk Arbeiderparti. Men vi høster nå fruktene i godt munn hos oss og er veldig glad for det. Inger Skjelsbæk har utradisjonelt nok skrevet bok om en av sine nærmeste kolleger, Helga. Det er ikke en sjanger vi vanligvis legger oss i her, men når det først skjer, så vil vi gjerne feire det. Det er blitt en veldig morsom bok, og vi er glad for å kunne presentere den her i dag. Jeg vet at Inger har et nært forhold og på mange måter har latt seg inspirere av Helga, og er glad for å kunne gi noe tilbake med denne boken. Vi har også i panelet her oppe Nazneen Khan Østrem, som har vært forlagsredaktør for denne boken, sammen med Nora Campbell, som er med oss og sitter der. Begge to i Aschehoug. Jeg skal ikke snakke lenge. Jeg skal rett og slett overlate dette til panelet, og først og fremst til Inger, som vil si litt mer om boken hun har skrevet. Inger, vær så god. Ja, takk. Veldig, veldig hyggelig at det er så mange her. Det er kjempestas, rett og slett. Og så er det veldig morsomt å få lov å... Blir det for høyt her? Jeg hører sånn ekko, men det går bra. Ja. Ja, veldig morsomt å få lov å snakke om denne boken, eller pamfletten, får vi si. Det er jo en litt sånn utradisjonell sjanger på PRIO, og definitivt en utradisjonell sjanger for meg å skrive. Som akademiker skriver jeg stort sett på engelsk, og i et stramt akademisk format med liten utfoldelse. Og da få anledning, eller bli spurt om å skrive noe på norsk, etter eget hjerte, og få lov å liksom blomstre litt, det synes jeg har vært utrolig morsomt. Så jeg anbefaler alle mine kolleger å gjøre akkurat det samme. Jeg tenkte at jeg skal bare si litt om strukturen i boken, og hvordan jeg tenkte da jeg skulle skrive den. Jeg hadde et møte med Nora og Nazneen, det begynner å bli 1,5 år siden, tror jeg, hvor vi diskuterte litt om hva jeg kunne skrive, og de foreslo at jeg kunne ikke tenke på å skrive om Helga Hernes, men det valget var mitt, og jeg kunne ha valgt noe annet, men etter å ha tenkt meg om, så tenkte jeg at det var veldig morsomt å få lov til å gjøre det. Så det er vel en slags sånn skamløs beretning om min hodestups begeistring og beundring og litt ærefrykt, vil jeg si, overfor Helga Hernes. Så jeg forsøkte da å skrive litt om min relasjon til henne. I den første delen av boken er delt i tre. Og jeg tenkte jeg kunne lese den første delen av, altså i første avsnittet av den første delen, som da handler om statsfeministen, Helga. Det går sånn. Jeg hører et pling og tar opp mobiltelefonen i det drosjen stanser ved svingdørene til flytoget på Oslo sentralbanestasjon. Jeg strever med å lokalisere mobilen og lyden i min overfylte veske. Endelig får jeg tak i mobiltelefonen, nederst i det innerste hjørnet i vesken, bak lekene til barna fra siste tur til McDonald's, de som jeg skulle ha kastet for lenge siden, og leser følgende beskjed. Sitter inne ved billettautomatene Helga. Jeg trekker håndtaket på kofferten opp og er klar til å gå gjennom svingdørene fra sjøsiden av Oslo S. I myldret ved billettautomatene ser jeg Helga Hernes. I motsetning til de andre som småløper med hektiske blikk mot billettautomaten, sjekker klokken, fikler med bankkort og lommebøker, sitter hun rolig, nøysomt og prikkfritt antrukket og speider mot meg. Alt er under kontroll.
Hun har flytogbilletten i hånden, vesken på fanget, kofferten ved siden av seg, og blir øynsynlig ikke stresset av annonsering av avgangstider eller dresskledde businessmenn i fullt fyrsprang. Når jeg kommer bort til henne, merker jeg at roen hennes smitter over. God dag, sier hun spøkefullt, høytidelig og med trykk på hvert ord. Er du klar for reisen? Hun mønstrer meg diskret opp og så ned. Jeg følger blikket hennes ned mot bakkenivå og ser at jeg gjørmer flere steder på mine nok så slitte camperstøvletter. Og som nær sagt, alle andre i Norge pusser også mannen min og jeg opp, og hagen er et stort gjørmehull som jeg må forsere hver morgen når jeg skal ut av porten og videre i verden. I grålysningen har jeg tydeligvis tråkket langt mer i gjørmen enn vanlig, og resultatet har ikke åpenbart seg før akkurat her, ved billettautomaten på Oslo S under Helga Hernes myndige åsyn. Vi løfter blikket samtidig fra de gjørmete støvlettene mine, og øynene våre møtes i det Helga vennlig og bestemt, men med lav stemme for ikke å tiltrekke unødig oppmerksomhet, sier. Inger, jeg vil bare si deg at jeg har med skopuss om du har tenkt på å gå på møter i New York med de støvlettene du har på. Jeg smiler tilbake, takker for tilbudet og forsikrer henne om at jo da, jeg har tenkt på penere skotøy, at det ligger et par ekstra og nypustede støvletter i kofferten, og det er de jeg har tenkt å ha på meg på møtene i New York. Så rammefortellingen er da en reise til New York som Helga og jeg sammen med Christian gjorde for en 2 år tid tilbake, hvor vi skulle til New York og ha en mottagelse med fredsprisvinner Lima Bowie. Og vi skulle ha noen møter med folk i FN-systemet. Så denne reisen ga meg da anledning til å tenke litt rundt Helga og hvem hun er og hvem hun har betydd for meg. Og om hva hun på en måte er kjent og beryktet for å si det sånn. Så andre del av boken handler da om statsfeminismen. Mitt litt sånn halsbrekkende forsøk på å forstå hva dette er for noe. Jeg er ikke spesielt skolert for disse teoriene, men jeg har lest meg opp. Og det kommer vi tilbake til etterpå. Men jeg tenkte jeg kunne lese en liten passasje fra den delen også. Det er mye å si om statsfeminismen, og det er mye å si om Helgas rolle i den. Men her har jeg et bitte lite sånn personlig blikk på det jeg tar med meg fra det jeg da har lest. Det går sånn. Da boken Staten, kvinner, ingen adgang kom ut, var jeg 13 år. Jeg begynte på ungdomsskolen, byttet vennekrets og fikk føle pubertetens ubarmhjertige endringer på kroppen. Jeg hadde hverken opprørstrang eller utferdstrang, men var hjemmekjær og trygg der jeg befant meg i livet, selv med alle forandringene rundt meg. Ikke på noe tidspunkt opplevde eller tenkte jeg at mitt liv som jente skulle ha noen begrensninger i forhold til guttene på samme alder. De gangene moren min snakket om hvordan hun hadde måttet krangle med sin egen mor om å få lov til å gå på lærerskolen, noe som min mormor egentlig syntes var bortkastet siden min mor på samme tid var forlovet med min far, og hun kunne jo bare gifte seg. Dette syntes jeg var antikvariske holdninger. Det tilhørte holdninger fra et sted langt unna og langt tilbake i tiden. Da jeg ble eldre, skjønte jeg at moren min på ingen måte hadde overdrevet denne kampen, da min mormor ikke kunne skjønne hvorfor jeg ikke bare kunne droppe videregående og jobbe i fiskebutikk, som jo var en anstendig jobb, slik min jevngamle tremenning hadde gjort, og ikke skulle slite med alle bøkene og studiene som virket så slitsomt. Min mor er noen år yngre enn Helga Hernes. Den indignasjonen og kampviljen som min mor hadde tatt ut på hjemmebane, var selve grunnlaget for engasjementet til 70-tallskvinnene. Studiene og de teoretiske utlegningene om kvinners levekår og livsløp må ha vært dypt personlige og svært konfliktfylte for mange av Helgas samtidige, tenker jeg. Mens min mors feministiske prosjekt gikk ut på å ta sin egen lærerutdannelse og sørge for at min søster og jeg aldri skulle tro at vi ikke behøvde å ta høyere utdannelse, fordi vi var jenter og primært skulle fokusere på å bli gift, ble Helga Hernes prosjekt å vitenskapelig gjøre hvilke forhold som preger kvinners liv og begrensninger. Gjennom å samle data, teoretisere premissene og foreslå andre muligheter for livsutfoldelse, gjennomførte disse kvinnene en omstendelig revolusjon. De skapte et kunnskapsgrunnlag for en ny politikkutforming,
Og i takt med tiden befant disse kvinnene seg på mange arenaer samtidig, som forskere, byråkrater, politikere og mødre. Og det mange eksempler av de her i dag, i tillegg til Helga. Siste del av boken handler da om verden utenfor. Om noen koblinger som jeg på en måte ble oppmerksom på da jeg begynte å lese det Helga hadde skrevet, og begynte å se mitt eget arbeid og min kollega Torunn Tryggestad sitt arbeid som vi jobber med her på PRIO i forhold til globale likestillingsspørsmål og spørsmål om krig og fred, at det var noen, liksom, noen tråder her tilbake til det Helga hadde skrevet, måten man hadde jobbet på og tenkt på. Og reisen til New York da, som sagt, var da møter med folk i FN-systemet og møter med Lima Bowie, og da en mottagelse hvor Lima Bowie holder en tale. Jeg skal avslutte med å lese bitte litt grann om hva hun sier i den talen, og litt hva jeg tenker rundt det. «There is a beautiful moment», sier Lima, og gjentar det hun har sagt til meg tidligere på dagen. Jeg hadde intervjuet henne tidligere på dagen. «Hvor krigen skal avsluttes, og freden skal skapes». Hun tar en kunstpause. Om ikke kvinner er til stede i det øyeblikket, om de ikke blir invitert inn, blir oppsøkt eller konsultert, vil ikke freden bli levert like effektivt som den kan med dem, sier hun. Hun har autoritet i kraft av sin talemåte og ikke minst sine bragder. Hun har publikum i sin hule hånd. Hun var der da freden i Liberia skulle forhandles, men var ikke invitert inn. Hun tok likevel ansvar for at de som skulle forhandle visste om dem, at de ville aksjonere, og at de ikke ville dra fra forhandlingshotellet før krigen formelt sett var avsluttet. For å sørge for at de er der, må vi vite hva det er som gjør at de ikke er der, hvorfor de ikke blir invitert inn, og hva det er som stopper dem, fortsetter hun. Jeg smugtitter bort på Helga, som ser like storøyd som resten av forsamlingen på den mektige Lima Bowie. Jeg lurer på om hun tenker det samme som meg, at det Lima argumenterer for, er det samme som Helga gjorde i innledningen til bokserien om kvinners levekår og livsløp. Nemlig at man må forstå hvordan kvinners livsrytme er en annen enn menns, og hvordan dette virker inn på kvinners mulighet til politisk deltakelse. Hvordan kan forholdene legges til rette slik at kvinnene også kan være til stede i Limas beautiful moment? Hva må til av praktisk politikk, kunnskapsutvikling, engasjement og tilrettelegging? Kan erfaringene fra Norge og den innsatsen Helga Hernes og henne samtidig sto for overføres til andre land? Spørsmålstegn. Og der stopper jeg. Tusen takk, Inger. Det er veldig fint å høre på deg. Jeg er fristet til å si at dette øyeblikket her er et beautiful moment. Da har dere to sammen her for å snakke sammen om boken din og om statsfeminismen. Jeg har lyst til å spørre, bare fortelle veldig kort om prosjektet som Inger sin pamflett er en del av, som altså heter Stemmer. Som vi ønsket å feire stemmerettsjubileet med. Det er en pamflett som har kommet ut hver måned siden januar. Vi åpnet med en pamflett av Toril Moy, og siden det hadde gått slag i slag. Jeg kan nevne noen av navnene som vi har gitt ut. Det er blant annet Hedvig Skonhoft Johannessen sin pamflett om Mette Marit. Vi har Gyrid Gunnes, som er prest. Og blant annet en av de siste nå er Karine Nyborg og Charlotte Thorstvedt, som er sikkert navn dere kjenner. Men vi var ikke i tvil når vi tok kontakt med Inger om at det var Helga Hernes. Vi hadde lyst å få skrevet en pamflett om, for vi visste at Helga er og var en betydningsfull person på alle måter innenfor statsfeminismen. Og det var grunnen til at vi ønsket at du skulle skrive om Helga. Jeg vil si det sånn, jeg vil gjerne sitere deg før jeg begynner, Inger. Du sier i åpningen av boken din, hva må egentlig til for å skape varige samfunnsendringer? Og jeg synes at nettopp dette spørsmålet legger på en måte en slags ramme for samtalen vi skal ha nå i dag. Og du sier også noe veldig annet som jeg synes er veldig fint, og det er som
koblet nettopp til stemmer, at målet med stemmer og prosjektet vårt var jo å løfte fram de stemmene som manglet i den norske offentligheten, eller de som, og belyse personer som på en eller annen måte har bidratt til endringer i det norske samfunnet. Og du skriver, Inger, at også kvinner må ha makt og innflytelse for å være med å bestemme over vilkårene som preger deres liv, er ikke bare et likestillingsprosjekt, det er også et demokratisk anliggende, som da går direkte på hva stemmer skal handle om. Og historien har jo alltid vært formet av kvinner som ønsker en endring. Og Helga Hernes må definitivt si oss å være nettopp en slik kvinne. Jeg har lyst til å spørre deg, Helga. Engasjementet ditt er jo svært beundringsverdig, men jeg har alltid vært nysgjerrig på hva er det som er, hvor er røttene for engasjementet? Hva er den the defining moment som gjorde Helga til Helga? Ja, du fortalte meg jo at du ville stille meg dette spørsmålet. Og jeg visste ikke om jeg skulle da begynne med da jeg satte min fot på norsk jord, eller om jeg kanskje skulle begynne med meg selv og mitt liv. Og hva jeg selv synes har preget meg. Ja. Og grunnen til at jeg er så glad å være her på Prio, er jo fordi jeg føler liksom mitt liv har ikke avsluttet seg. Fordi jeg har født i en krig, eller før krigen, jeg opplevde krigen, og så mitt samfunnsengasjement kommer fra de skrekkelige opplevelsene som kom i 45. Vi var en flyktningsfamilie som hadde flyktet mange tusen kilometer, og vi var der i Østerrike. Amerikanerne kom. Amerikanerne kom til oss, til vårt hjem, fordi min bestemor var amerikansk. Og de brakte bilder fra Mauthausen, fra Auschwitz, fra Belsenberg. De brakte bilder med seg. Min bestemor prøvde desperat å ikke la meg se disse bildene. Men jeg visste da at skrekkelige ting hadde skjedd. Og så var det mitt traume, hele min ungdom, min barndom. Hvordan ville jeg ha oppført meg? Ville jeg ha hatt sivil courage? Hvis jeg hadde visst noe, ville jeg ha vært et godt menneske? Eller ville jeg ikke ha vært et godt menneske? Og det er slik mitt samfunnsengasjement kom. At jeg bestemte meg for, uansett, så vil jeg alltid være samfunnsengasjert. Slik at hvis jeg oppdaget noe, så ville jeg. Så det var jo faktisk mange former for... jeg vil også si at disse spørsmålene ble aldri diskutert i mitt hjem, til tross at min mor var politiker. De ble aldri diskutert på skolen. De ble aldri diskutert i aviser, i radio og fjernsyn. Dette var 50-tallet, 60-tallet. De ble diskutert blant oss barn og blant oss ungdommer på skolen. Vi visket. Men det var ikke et offentlig tema. Og så det var derfor mitt oppgjør med fortiden som la grunnlaget for mitt livslange offentlige engasjement i mange spørsmål. Jødehat, rasisme, atomkrig, Vietnam, min tid i SDS, altså Students for Democratic Society i USA, som på 60-tallet da for første gang satt kvinnefrigjøring på agendaen. Så det er det som har vært sånn at kvinnespørsmålet kom egentlig relativt sent. Sant? Det kom på slutten av 60-tallet, da hadde jeg allerede levd en god stund. Og så ble det for alvor da jeg kom til Norge. Mm. Men du reiste til USA for å studere der. Ja. Og det er jeg litt nysgjerrig på, for det er jo veldig mange av oss som har USA som et slags et land hvor du... Hvor drømmene kan oppfylles, alt kan skje, ja. Det politiske engasjementet som amerikanerne har. Hvordan preget det deg? Var du med i demonstrasjoner? Var du med i utvalg? Altså, for det første følte jeg, for først jeg kom fra, dere må huske, dere, jeg tror ikke mange vet hvor autoritær Tyskland fremdeles var på 50-tallet. Så jeg trodde jeg var kommet til frihetens land. Altså, jeg hadde aldri hatt en slik opplevelse at noen var interessert i, lærerne var interessert i oss, så.
Og det var en fantastisk Quaker-skole som jeg gikk på. Det var mange jødiske barn som inviterte meg hjem. Jeg trodde jo det var en ufattelig generositet. Så at USA for meg var, var en form for frihet som jeg opplevde for første gang, og som jeg av den grunnen har alltid. Og jeg har alltid, det finnes en vidunderlig norsk, vi som elsket Amerika. Ok, jeg er en av dem. Og så hele min utdanning fra USA. Jeg reiste tilbake for å ta et tysk artium, men jeg gikk på et amerikansk kvinnekollege. Ja, jeg hadde kvinnelige professorer, så gikk jeg på et annet universitet på Johns Hopkins. Så gikk, reiste jeg faktisk tilbake og tok en postdoc. Så på, sånn at jeg følte meg veldig hjemme i USA. Det var meget, fordi det var der jeg fikk sjanse til å være den jeg følte jeg var. Kunne gå i biblioteket og være i biblioteket til klokka 12 om natten. Men var det på en måte, hadde du noen, hadde, vi har, man har jo gjerne forbilder som man ser opp til, som man ønsker å bli som kan gi deg, som gir oss inspirasjon. Var det noen sånne, traff du noen sånne i USA under studietiden din, som du tenkte, ja, dette er en kvinne som jeg har lyst til å gjøre etterliggende på noe vis, som inspirerte ja, deg? Ja, altså, jeg, for det første var det, det college jeg gikk på var jo et kvinnekollege, og jeg, de som ikke vet det, så er jo den såkalt gode utdanningen er jo kjønnssegregert i USA. Og der, det, som er det, bra, det som er bra med kjønnssegregering er at du må spille alle roller. Du må være leder, du må innordne deg, du må tro at du kan gjøre alt, og vi hadde da fantastiske professorer. Jeg husker en professor hadde vi hadde laget en plakat om henne. Hun var så sterkt, og det stod under "All great men have died and I don't feel so well myself." så det var veldig sterke kvinner, ikke sant? Og jeg vil jo ikke si, til tross for at min mor var veldig konvensjonell, så var hun jo også, hun var fire barns mor, lege, altså, ikke sant? Min bestemor var opera. Sånn at jeg kjente mange sterke kvinner, som jeg traff en veldig, jeg tenkte på den lille historien i dag morges. På Stanford hadde jeg en god kollega, en professor, som inviterte meg til lunsj, Nandal Cohane, meget flott politisk teoretiker, det var jo mitt opprinnelige fag. Hun inviterte meg til Faculty Club, og vi satt oss ned, og uten å si noe som helst, så ser hun på meg, og så sier hun, "Helga, are you afraid of men?" Det tok meg 1/10 sekund, og jeg sa, "Of course I am." Og så diskuterte vi hvorfor vi var livredd menn. Hvorfor var dere livredd menn? Vi var livredd menn fordi det er menn som definerer vår liv, det er menn som bestemmer, og det har jeg jo faktisk også eksempler på. Det er de som bestemmer om vi er gode nok, det er de som bestemmer om vi får jobb, det er de som bestemmer, ikke sant? Og så er det jo samtidig noe fysisk ved det, ikke sant? At du blir redd om natten hvis du går, eller så videre. Sånn at det syntes bare det var så fantastisk. Og har denne kvinnen som nå er president of Duke University, she's not anybody. Første spørsmål, så møttes vi på denne måten. Mm. Jeg føler veldig sånn, jeg kunne sikkert spørt deg veldig mange spørsmål rundt det, jeg blir veldig nysgjerrig på hvordan, for vi har jo, altså i populærkulturen så blir jo 60-tallet ofte sånn fremstilt som, ja det var revolusjonens 10 år, og så hadde du, og så får man også denne merkelige populærkvinnen som blir fremstilt gjennom Mad Men, ikke sant? Hvor kvinner da stort sett var hjemme og gikk i struttekjørt, og de hadde ingen utdannelse, måtte kjempe seg frem. Men det, parallelt så var det tydeligvis et intellektuelt miljø hvor kvinner gjorde karriere og kjempet frem og tok utdannelse. Følte du at no, altså, var det et annet liv, var det et parallelle liv, at dere på en måte ble sett på som annerledes, dere som var kvinner på 60-tallet og 70-tallet som tok høyere utdannelse, ble dere sett på som litt farlige, på en måte, eller annerledes? Altså, det vet jeg jo ikke. Men
Jeg tror det var en spesiell kunst å være kvinne i den tiden. Det var viktig å glemme at man var kvinne. Fordi, jeg vet ikke om du har lest Hegel og Simmel og det, de skriver jo om at det er mannens privilegium å ikke tenke på sitt kjønn og kvinnens forbannelse at hun alltid må. Og så derfor var en viktig strategi å ikke tenke på sitt, og bare ignorere det. Ignorere det. Og det var faktisk en meget god strategi. Det var en veldig god strategi. Og bare glem det. Men hvordan kan man glemme det kjønnet man har? Hvordan kan man... Nei, man gjør det jo selvfølgelig ikke når man går hjem. Men... det er veldig interessant at du sier det, for vi holder på med en ny Stavanger-pamflett nå med komponisten Maja Rathke, som er jo en samtidskomponist og innenfor samtidsmiljøet. Så har hun sagt at når hun begynte å jobbe som når hun skulle studere komposisjon, så måtte hun glemme at hun var kvinne, selv om hun var den eneste kvinnen på komposisjon. Riktig. Og jeg tenker at det er veldig interessant at, at man må glemme hvilket kjønn man er for å overleve eller for å kunne fungere. Synes jeg er en veldig interessant, altså en merkelig problemstilling, eller... Derfor er jeg litt nysgjerrig, for når dere sier det, vi må glemme at vi er kvinner, hva innebærer det for slags mekanismer? Fordi, hvis du, jeg tror jo det er helt annet, altså jeg innbiller meg i alle fall, jeg håper at unge kvinner ikke har det slik, at de bare har selvtillit, at de kan leve ut sitt kjønn, og sitt, ikke sant? Så... ja, jeg tror jeg kunne snakke masse om dette, men jeg kan... det er ikke så vanskelig så lenge du forholder deg på et meget rasjonelt nivå til ditt yrke, så er det ikke vanskelig. Mm. Du er først og fremst opptatt av yrket ditt, ikke av på en måte, det kjønner du på en måte eventuelt. Jo, og da er det jo, for eksempel, hvis du går... in a law firm i USA. Det var jo nesten ingen jurister, men la oss si på 60-tallet og 70-tallet begynte det å være kvinnelige jurister, eller så videre. De kvinnelige juristene, de lignet veldig på de mannlige, mens det kvinnelige element, det var sekretærene. De var vakre, hadde høye hæler, fin hår, mens ja, damene var korrekt, og det var det. Ofte så sies det at hvis kvinner skal kunne fungere i et mannsdominert, eller bli tatt for alvor, så må de være bedre enn mennene sine. De må være dyktigere. Opplevde du det noen gang slik når du kom i rettslivet? Dette er en sånn, jeg tror det er en myte. Ja. Det er ikke, altså, at kvinner må være bedre, nei. Det tror jeg ikke. Altså, men vet du hva? Det er bare noe jeg ikke tror. Mhm. At, men kan jeg si en ting til om menn? Ja, absolutt. Du kan si hva du vil. Fordi jeg tror det er viktig å si at hvis du lever i en verden... altså min ankomst i Norge var jo da, ikke sant, heldig. Fordi jeg kom på et riktig tidspunkt. Og Stein Rokkan rekrutterte meg. Og det var kvinnebø og så videre. Men la meg si noe om min norske kvinnehistorie. Fordi den har mye med menn å gjøre. Egentlig bare med menn. Fordi det er tross alt menn som har makt. Det er menn som har portvaktene. Og jeg kom til Norge i 1970. Jeg ble leder for utvik for UiB, Universitetet i Bergens likestillingskomitee, fordi Ørja Øre var rektor og ba meg om dette. James March, som er en meget kjent organisasjonsteoretiker, inviterte meg til Stanford i 1974. Jeg ble statsvitenskapens representant i NRVF, forskningsrådet. Jeg ble kvotert inn. Og det var faktisk Magnus Aarbakke som var leder, som satte meg til å lede sekretariatet for kvinneforskning. Hvor jeg redigerte en serie av 17 bøker om kvinners levekår i livsløp. Og hvem redigerte den serien? Det var Erik Rydeng. Jeg skrev i forlengelse av, min bok om kvinner, kvinner ingen adgang. En bok på engelsk. Og hvorfor ble denne boken skrevet? Fordi Rune Slagstad ba meg om det.
Jeg ble oppringt av Thorvald Stoltenberg et halvt år senere og inviterte meg til å bli statssekretær. Så ble jeg en del av Gros team på denne måten. Man kan si at jeg alltid grep sjansen, men det har altså alltid vært menn som har, ikke sant, som forvalter makten, og som derfor velger. Og jeg har jo bare vært heldig at de har vært meg. Så det er, jeg vil bare alltid si, det er ikke dette med å være intelligent. Du konkurrerer ikke med menn, det er menn som er portvokterne, og det er de som bestemmer om du skal eller ikke skal. Også det tror jeg, eller håper jeg, har forandret seg. Mm. Inger, jeg har lyst til å trekke deg litt inn i samtalen. Helga ble jo den som skapte begrepet statsfeminisme. Hva har statsfeminismen betydd for deg? Mm-hmm. Vanskelig å svare på. Altså, jeg tenker vel at det at, sånn som det sitatet jeg leste om i forhold til min egen mor og mormor, jeg tror dette gjelder for oss som er vokst opp som barn av 70-tallsfeministene, er at man har opplevd en sånn selvfølgelighet i forhold til hva man skal kunne få til. Sånn som du sier, at ikke kjønn skal på en måte styre valgene du tar. Og så er det jo en sånn opplevelse da, ofte når man får barn, at plutselig så blir man kjønnet veldig. Og så er det begrensninger og sånn, hvor det slår til litt ulikt for menn og kvinner. Sånn tror jeg det er for mange i Norge i dag. Så jeg tror det er vanskelig å si om jeg har et veldig bevisst forhold til. Altså, jeg har fått det gjennom å skrive dette og måtte lese, eller ikke måtte, men med stor glede lese Helga. Men det er ikke noe som jeg i mitt liv har gått rundt og tenkt på. Men når du leser om det, så tenker du at det er jo ikke naturgitt at det er sånn. Og som vi snakket om litt i sted, det er jo litt sånn i den politiske retorikken i Norge i dag også, at man på en måte tenker omkring likestilling og sånn, at det er på en måte en lineær utvikling som går bare oppover og oppover og oppover. Og det er liksom en fremming av en sånn naturlig relasjon mellom kjønnen, at det at man er like. Men disse såkalte naturlighetene har jo vært definert frem. De har vært politisk kjempet frem. Og så tenker man at det er naturlig etterpå. Sånn at jeg tenker at i den tiden vi befinner oss nå, så er det jo ikke sikkert at det nødvendigvis går akkurat den veien hele tiden. Det kan jo hende at det er nye slag som skal utkjempes, og at man kan hente noen inspirasjon da, fra statsfeministisk tenkning på nytt. Det kan hende. Det vet jeg jo ikke, men det blir jo bare spekulasjoner. Ja. Jeg tenker, Helga, når du på en måte på et tidspunkt coined the phrase, altså statsfeminisme, hvorfor og hvordan kom denne ideen til deg, at det ble på en måte et prosjekt som du brant sånn for? Du kom jo til Norge og ble leder for likestillingskomiteen ved Universitetet i Bergen. Og så på et tidspunkt så må på en måte begrepet statsfeminismen blitt noe som du, at du tenkte at staten kunne være en garantist for kvinner på et, altså, gjennom årene som skulle komme. Sånn meg og Inger kan nyte godt av i dag. Altså, jeg begynte å skrive om alliansen, de viktigste alliansepartnere som kvinner kan ha. Og det ene er andre kvinner, det er gjennom bevegelse, kvinnebevegelse. Det andre er alliansen med menn, og da må du ha menn som er villige til å støtte seg. For eksempel hadde man alltid håpet at for eksempel fagbevegelsen ville være det, men politiske partier ble det jo på et vis. Og det andre er staten. Og fordi vi har det slags system vi har i Skandinavia, hvor egentlig avstanden mellom sivilsamfunn og staten ikke er så, de går mye mer innover hverandre, de har mye mer dialog med hverandre. Offentligheten er ofte bestemt av en dialog mellom sivilsamfunn og staten. Og det gjorde det mulig i den tiden hvor du hadde jo plutselig, det er derfor jeg sier jeg kom til Norge nesten, det var jo plutselig en meget aktiv kvinnebevegelse som var kommet fra USA, som jeg jo hadde sett i USA, men i Norge fikk den jo, og i Sverige og Danmark, en litt annet ansikt. Fordi til tross for at noen behandlet staten som en stor fiende, så var det jo egentlig relativt
mer åpent og kvinnevennlig. Så statsfeminism, som jeg kalte den først i 1987, men jeg beskrev som sagt disse alliansene og en kvinnevennlig stat allerede, hva den skulle være allerede i 1982, så er jo denne en samhandlingsmodell. Det er en aktørdrevet modell som beskriver en meget aktiv kvinnebevegelse og kvinnelige politikere, embedskvinner, kvinnelige journalister, kvinneforskere og en statsapparat som var på et vis blitt mottagelig til å gjøre. Og hvorfor var de mottagelig? En grunn var jo at i 1970-75 hadde Norge kun 20-23% av kvinnene i arbeidsmarkedet. Altså meget. Og plutselig kom kvinner ut i arbeidsmarkedet, og det betydde jo at hele samfunnet ble mer komplisert, og det ble jo krav om, hvis jeg husker tilbake når vi gikk i tog, ikke sant? Det var jo barnehage, og selvbestemt abort, selvbestemt, og det var liksom det dreide seg om. Så det er som sagt dette, og det er det skandinaviske fenomenet, at forholdet mellom statlige institusjoner og sivilsamfunnet er som jeg har beskrevet den. Og det som jeg har faktisk ganske dårlig samvittighet for, at jeg aldri helt var klar over, at det var jo Stein Rokkans modell. Det var jo Stein Rokkan som hadde beskrevet norsk historie på denne måten. De folkelige bevegelsers store innflytelse, både avholdsbevegelsen, altså alle de bevegelsene som hadde begynt fra 1880-tallet, arbeiderbevegelsen, og at du har disse bølgene av fornyelse som kommer faktisk fra de folkelige. Så kvinnebevegelsen var jo ikke den første bevegelse. Og så derfor var man som samfunn egentlig forberedt på at fra tid til annen så kommer det noen bølger hvor folk krever. Og som sagt, jeg synes fremdeles, boken kom i desember 87, statsfeminisme var der. Jeg hadde tenkt det faktisk ikke så veldig mye, jeg bare trengte en titel for boken. Og så gikk jeg i politikken. Så jeg hadde ingen anelse at dette begrepet gikk jo da som en forsøkt gjennom. Og jeg, ikke sant? Så kom jeg tilbake, og plutselig var jeg en av Norges mest siterte. Det var bare sånn det skjedde. Men det er interessant, for du vektlegger staten som en viktig aktør, men du har jo på en måte din akademiske bakgrunn fra USA, hvor staten ikke på samme måte er en aktør som i Skandinavia, hvor vi har veldig tiltro til staten. Så jeg tenker her er det noe interessant. Du kunne jo kommet til å blitt en sånn en person som virkelig kjempet for en mer sånn som de senere tid har blitt kalt for næringslivsfeminisme. Det var ikke det du kjempet for, det var staten. Nei, men det var jo, jeg ble sosialdemokrat ganske, altså jeg, ja. Mm-hmm. Min mor var liberale, og hun ble jo helt forskrekket, da ble visket til henne en dag at jeg var jo sosialdemokrat. Ja, dette er virkelig nødvendig, Helga. Og da jeg ble feminist, var hun helt forskrekket, fordi hun syntes det var så pinlig. Så det er det, jeg forholdt meg jo til det norske systemet, fordi jeg var jo, det var jo faktisk 125 forfattere med i den boksengen. Og det var jo tross alt skrevet om norske kvinners levekår, og vi hadde et nettverk av nordiske forskere. Mm-hmm. Så USA, da har jo kvinner mye mer økonomisk makt enn de er her. Mm-hmm. Og det var jo samme i Frankrike, og også i Storbritannia. Hvordan kvinner får makt, og hva slags makt, det er veldig forskjellig fra et samfunn til det andre. Ja, ikke sant? Veldig forskjellig. Mm-hmm. Hva tenker du når du kom til Norge, hvordan så du på norske kvinner, som på en måte er da Inger sin mor. Altså, hva slags opplevelser hadde du av norske kvinner? Altså, jeg kom jo i 1970, så jeg hadde jo ideer om disse frigjorte samfunn. Jeg husker at jeg spurte meg selv alvorlig om jeg var frigjort nok til å komme til dette landet. Og så kom jeg til et relativt konservativt, konvensjonelt land.
Takk. Punktum. Ja, det var det jo. Det var det jo, ikke sant? Veldig hyggelige kvinner som bakte boller med sine. Det var jo utrolig morsfiksert, sammenlignet med hva jeg kom fra. Inger, du snakket nå, du nevnte dette med nye utfordringer, nye bølger som skal komme. Og vi er jo, vi står jo overfor et, eller vi er midt i et regjeringsskifte, med kvinnelige politikere som kanskje har andre forestillinger om hva likestilling, hva kvinner skal gjøre. Jeg tenker at, hva tenker du rundt det? Hva er det? Hvilke utfordringer ser du kan komme? Som du, som vi som på en måte nyter goden av statsfeminismen kan, kanskje det er litt politisk spørsmål, men jeg tenker jeg skal spørre likevel. Hva tenker du, hva er, det som, er det noe som står på spill? Er det noe du kan kjenne igjen fra det Helga og hennes kvinnekamp på 70-tallet? Veldig vanskelig spørsmål. Altså jeg tenker vel litt som det jeg sa i sted, at man vet kanskje ikke alltid hva som står på spill. Altså jeg tror det man, når man tar ting for selvfølgelig, at, som jeg sa, at det er en slags sånn naturgitt likestilling i Norden og Skandinavia, at den bare vil vedvare. Det hadde vært fint om det var sånn, og på mange felter så tror jeg det er sånn, men det betyr ikke at det er sånn alltid. Og kanskje skal man ha litt sånn årvåkenhet i forhold til hvordan ting utvikler seg fremover, uten at jeg kan peke på og si at det og det og det er jeg bekymret for i Norge. Men jeg er litt spent på å følge med, hvis jeg kan si det sånn. ja, jeg tror ikke jeg har noe bedre svar enn det. Det er lov. Men jeg tenker at det som er felles for dere begge to, Inger, du er jo utdannet psykolog, og vært svært opptatt av altså seksuell vold, utført på kvinner på Balkan. Og ditt engasjement, Helga, har jo også blitt et globalt engasjement, en global kamp for likestilling. Og det forener dere to, som jeg synes er veldig, veldig, veldig interessant. Altså, hvordan noe som på en måte er utgangspunkt i et nasjonalt prosjekt, blir et internasjonalt prosjekt. Og jeg har lyst til å spørre deg litt rundt dette med forestilling om likestilling og statsfeminisme. Og jeg vet at du sa til meg tidligere, Helga, at ja, statsfeminisme i seg selv har ikke blitt noe eksportartikkel, men likestillingspolitikken har blitt en eksportartikkel. Og du skriver, Inger, hvordan dere drar til FN, og hvordan FN har på en måte inkorporert kvinners sikkerhet, har blitt viktig i FN. For første gang de siste årene. Og da har man på en måte kommet ganske langt i å forstå en slags helhet i de utfordringer man har i konfliktsituasjoner. Men hva tenker du på en måte er fremtidige kampsaker der på den globale arena? Hva tenker du rundt det, Inger? Altså, jeg tenker at det har skjedd innmari mye i forhold til, altså bare sånn, føler meg jo ikke så forferdelig gammel, men jeg har vært på Prio siden 95, og da jeg begynte her og begynte å jobbe med spørsmål om kvinner og krig og kvinnelig identitet, var egentlig noe av det første jeg skrev om, i, altså konstruksjon av kvinnelig identitet i krigssituasjoner. Så var jo ikke det tema som var noe særlig, altså det var jo lite studert for det første, det var jo få studier, det var liksom Kari holdt på bort på NUPI, og Torun holdt også på NUPI, og ellers så var det ikke så mye. Og så har det skjedd enormt mye da siden 95 og frem til nå i forhold til, altså mye i Norge, men også mye internasjonalt, knyttet da til disse sikkerhetsrådsresolusjonen 1325 og sånn, så veldig mange her kjenner til, men for de som ikke kjenner til det, så er jo det da en sikkerhetsrådsresolusjon om kvinner, fred og sikkerhet, som handler om å få, altså gi en slags, eller en forpliktelse fra FNs sikkerhetsråd om å etterstrebe større politisk deltakelse for kvinner i fredsprosesser og i spørsmål om fred og sikkerhet, og også bedre beskyttelsen for kvinner i væpnet konflikt. Og gjennom det så må man jo adressere kjønnsroller, både helt ned på individplan og også på strukturplan.
Og da utfordrer man jo samfunnet. Hvordan skal du beskytte kvinner i krig om ikke du adresserer mannsrollen? Ikke sant? Du kan jo ikke jobbe med kvinners sikkerhet uten at du ser hvor problemet kommer fra. Og stort sett så er jo de fleste overgripere menn, selv om kvinner også kan være tilrettelegger og døråpnere for skrekkelige handlinger og den type ting. Men man må liksom adressere mannsrollen, og det er jo et nytt stort globalt engasjement som har vokst frem, og da kan man jo bli litt optimist da. Det sier jo Helga at hun er, kanskje jeg har lært det av Helga, at det skjer ting, altså at det er større mannlig engasjement rundt den type problematikk, og gjennom det også rundt hvordan mannsrollen kan endre seg, og hvordan relasjoner mellom menn og kvinner kan forbedre seg, slik at man gjør hverandre bedre da, for å si det sånn. Og vi hadde blant annet en studie her, en tidligere kollega, Hilde Ballaker, som skrev om et prosjekt som CARE hadde i Burundi, med menn som hadde vært voldelige mot sine kvinner og sine familier, så fant de at hvis de ikke var så voldelige, så tjente jo familien mer penger. Altså, det lønte seg jo så veldig. Han fikk høyere status, og familien fikk høyere status. Så det er liksom en del sånn læring gjennom dette. Og der er det liksom denne ideen, eller det jeg liksom synes at jeg så da i Helgas publikasjoner, oppimot det jeg da hadde studert og jobbet med i forhold til hva som skjer innenfor rammen av FN og på denne tematikken, nemlig det at du har et stort press ovenfra. Du har, ikke sant, resolusjon fra Sikkerhetsrådet forplikter medlemslandene til å søke det som beveger seg på grasrotsplan, og så skal dette på en måte komme sammen og være med på positive endringer. Og det trykket bare øker og øker. Og da blir man litt optimist. Ja. Ja. Mm. Og nå kan dere si at nå var det man begynte å se sånn spor av disse endringene, at kvinne og kvinners situasjon ble tatt på alvor i et globalt perspektiv. Nå vil dere identifisere at det skjedde, at dette ble tatt på alvor. Det var jo disse store FN og årene, ja. Kvinneårene. Det betydde faktisk noe. Fordi det de utløste var at de utløste en organisering på grunnplanet i land som ikke hadde hatt dette før. Altså, det var jo i Mexico 75, så kom Kampala, så kom Beijing. Og det ble jo mer, og Beijing var jo egentlig den første gangen hvor kvinner, fred og sikkerhet også var en del av hele plattformen. Og grunnen til, og jeg er jo egentlig takknemlig til Inger til dette, fordi jeg tenkte ikke at statsfeminismen hadde noe som helst å gjøre med det, men det gjør det. Fordi du har faktisk meget vitale kvinnebevegelser, for eksempel i de afrikanske land. Men du har det også i India. Du har også skrekkelig kvinneundertrykkelse, du har også skrekkelig vold. Du har også i FN-systemet Vatikanet og de arabiske statene som først prøver hele tiden å motvirke den agendaen. Men det interessante er jo at dette var en agenda, og det har jo Torunn skrevet mye om, at den ble jo fremelsket av kvinneorganisasjoner. Og så fant den sin vei, takket være vennlige menn, inn i Sikkerhetsrådet. Og der blir den flukket opp. Ja, og som for egen del, Torunn har sagt om det flere ganger, så denne Sikkerhetsrådsresolusjonen fra 2000 ga jo en slags ny push. Også. Jeg må si, som akademiker og forsker, så var det å forske på kvinnespørsmål i det hele tatt, på Blindern, eller være interessert i det på Blindern og på NTNU hvor jeg gikk, sånn på slutten av, eller midten av 90-tallet, det var jo litt sånn akademisk selvmord, altså. Det var jo, var man ikke ferdig med det, altså det var ikke noe særlig entusiasme i noen leire. Og gjennom den resolusjonen så fikk man et nytt engasjement og nye studenter, altså vi merker kjempepåtrykk av studenter, altså det var ikke gammelmodig å være opptatt av likestilling igjen. Og det var veldig nytt, fordi at likestilling handlet om globale ting, og ikke bare barnehagedekning, og bare nasjonale spørsmål da. Og det åpnet for ny kunnskap. Jeg husker når jeg studerte på International Relations på NSI, så var det en sånn liten bunke med bøker som handlet om internasjonale spørsmål og kvinner. Altså det var virkelig, som du sier, et sånn faglig selvmord å gå inn. Men det har jo, som dere sier, det er jo
fantastisk i løpet av disse 13 årene, så har det skjedd store endringer der. Altså, kvinner har blitt en politisk motor på en helt annen måte de siste 13 årene enn vi har kunnet se før, på et vis da. Men jeg tenker, hva tenker dere, for det har jo vært mye diskusjoner om at okay, dette med statsfeminisme og likestilling er på en måte en skandinaviske honnør og skandinaviske prosjekter som ikke lar seg overføre til andre land, andre kulturer, andre sivilisasjoner, for å bruke sånne uttrykk. Og ikke minst, jeg husker i forbindelse med Afghanistan, at USA fikk mye kritikk for at de brukte liksom, at man skulle gi på en måte power til de afghanske kvinnene, og at det ble brukt veldig som propaganda øye med. Hva tenker dere rundt det? Kan du svare først? Ja, jeg kan jo begynne, og jeg mener det faktum at kvinnen i Afghanistan sier don't worry, we'll take care, altså, vi kan gjerne definere det på vår vis. Det er jo ikke noe vi, så å si, presser på det, men når jeg sa noe om at Norge har eksportert sin likestillingspolitikk, så er dette faktisk ikke en politikk de eksporterer. Det er blitt en del av den norske branding. En del hvor Norge vil fortelle verden, vi er et veldig demokratisk land, vi er et fabelaktig land, og da forteller man dem hvilke stilt vi er. Men det er ikke det samme som at man da vil eksportere sitt mønster. Men hvis du ser på Utenriksdepartementet i dag, vi gir jo faktisk støtte til kvinneorganisasjoner i mange forskjellige land. Og det er også en del av 1325-strategien i mange vestlige land, er å støtte opp om kvinneorganisasjoner i de landene. Og det er jo ikke slik at de ikke finnes. De finnes. De har bare ikke de ressursene de trenger. Så det er nok mest menn som sier at det er vestlig sammensvergelse. Kvinner i India synes ikke det er en vestlig sammensvergelse at de ikke skal bli drept. Inger? Ja. Nei, altså det er jo kanskje mye om å si om det, men jeg tenker at det er jo interessant å observere hvilket publikum man snakker til når man bruker en sånn retorikk. Det vil si at kvinnene er jo viktige aktører da, når det blir en del av retorikken for en type intervensjon. Så det er jo interessant å observere uten å gå for mye inn i det. Men også, ja. Det er slik at det er under henvisning til 1325 og andre internasjonale konvensjoner at man i de postkonfliktstaten i Afrika nå har gitt kvinner mye mer plass i forfatningene enn de har noen gang hatt før. Altså det er i postkonfliktlandene hvor det har hatt størst innflytelse. Er det ikke også i postkonfliktlandene i Afrika at det er størst kvinneandel i parlamentene? Ja, i parlamentene. Ja. Og det samme skjedde jo også i andre land. Postkonfliktland. I'm not saying that war is good for women. Det er de som sier det, men... Ja, man kan bli optimist når du forteller dette her, at kvinnene får en økt politisk deltakelse på dette viset. Men jeg tenker, hvis vi da vender tilbake til det nasjonale igjen. Altså, statsfeminismen er jo absolutt et viktig prosjekt og et viktig ord. Har statsfeminismen blitt på en måte fullendt i Norge, vil du si i dag, Helga? Eller hvilke områder føler du at som gjenstår? Ja. Altså, jeg vil jo egentlig heller stille dette spørsmålet til Mari Teigen, som sitter der, som har skrevet mye mer enn jeg har de siste årene om disse spørsmål. Men jeg tror egentlig at både Mari og jeg og Hege, som ikke kunne være Hege-Skeie, vi er vel ganske pessimistiske om tilstanden i dag, ikke sant? Vi har et ekstremt kjønnssegregert arbeidsmarked. Vi har veldig lave kvinnelige lønninger, som man er ikke villig til å gjøre noe med. Enhver skilsmisse, enhver barnefødsel er enda en betaler kvinnene for. Altså det er, og det er det... Det kjønnssegregerte arbeidsmarkedet er et stort problem. Og bare å ha en såkalt arbeidslinje hjelper ikke. Jeg mener, å tvinge kvinnene uten at du gir dem noe igjen.
tror jeg ikke. Så jeg for øyeblikket synes jeg nok ikke så veldig optimistisk. Ja. jeg har lyst til å, med utgangspunkt i det du sier der, Helga, hvis du og Inger skulle sette i gang et sånt drømmeprosjekt, som handlet om kvinners vilkår, eller handlet om kvinner, hva ville det ha vært? Oi, hvis du fikk... Hvis vi fikk masse penger masse slengt midler, etter oss, så ville det akkurat hva vi... Hva ville dere gått løs på? Hva trenger vi å vite mer om? Ja... Nei, altså jeg synes nok fremdeles at liksom å forstå bedre kvinners politiske deltakelse og hva det faktisk betyr for folk, hvordan det legger rammer for hvordan samfunnet fungerer, hva som prioriteres i politikken og så videre. Jeg synes vel at man kan lære mye mer der fremdeles, i Norge og mange andre land. Så følger litt i Helgas fotspor. Nei, altså jeg vil jo gjerne ha et prosjekt som med samarbeid med mange kvinner i andre land om kvinneorganisering, fordi et politisk system er jo veldig forskjellig alt etter hvilken kultur du lever i og så videre. Så jeg tror store sammenlignende prosjekter og også hvordan du kan komme frem til fredelige løsninger. Vi har jo, altså det er jo Torun som står for det, men vi har jo nå et prosjekt her på Prio for å se hvordan man kan få ikke bare kvinner til bordet med fredsforhandlinger, men hvordan man også kan tvinge menn som sitter rundt bordet og ta opp kvinners interesse i forhandlingene. Og vi har et veldig interessant samarbeid med DPA, og dette er også et prosjekt som Torun står for, Torun Tryggestad, som er om mediation og fredsbygging, og hvordan man kan utvide kretsen av de som, at det er ikke bare de krigende parter som sitter rundt bordet, hvilket er da disse mennene som Lima Boy traff, men hvordan alle samfunnets interesse kan være rundt et bord når i en postkonflikt situasjon for å forhandle frem fred som er mer vedvarende enn de ofte er. Så hva er betingelsene? Og det synes jeg egentlig har vært et meget interessant prosjekt å se hvor dette er vellykket, og hvor det ikke er vellykket, og hvorfor, og hvordan, og så videre. Det er ufattelig mye som skjer rundt omkring i verden som man burde studere med, hvis man hadde pengene. Men Linden, det hadde vært morsomt også å gjøre en oppdatering av denne bokserien som du redigerte da, med en ny generasjon, med levekår og livsløp i Norge i dag. Men det er jo faktisk slik at til tross for at forskningsrådet ikke har, så har jo faktisk departementet, og det, da kan jeg også referere til Mari igjen, hun er jo på Institutt for samfunnsforskning som forskningsleder, og de har nå et stort prosjekt omkring hvor arbeidslivet står i sentrum, men hvor likestillingspolitikken i sin alminnelighet blir studert. Og det synes jeg faktisk var et virkelig løft, at det er mulig i dag likevel å ha et slikt prosjekt som går over flere år. Så vi har jo da gjort forskjellige forsøk til å få et visst samarbeid med Institutt for samfunnsforskning. Ja, politisk, eller kvinners deltakelse i arbeidslivet og kvinners deltakelse i konflikter er jo på mange måter to sider av samme sak. Og Lima Bovi må jo være da et eksempel på hvor viktig at kvinner reiser seg og blir bidragsytere både politisk og kulturelt og sosialt, tenker jeg. Det har vært utrolig interessant å snakke med dere. Utrolig, altså, så mye interessant å snakke om. Gjerne takke dere begge to for samtalen. Jeg vil gjerne åpne opp for spørsmål, hvis det er noen som har lyst til å stille Helga eller Inger spørsmål. Det er et veldig interessant tema dere nevnte var afrikanske kvinner og postkonfliktsituasjonen i Afrika, at kvinner kom fram. Men i mange av de landene, i hvert fall det som jeg kjenner, de er veldig avhengige av aid fra vestlige land, donorlandene. Og Verdensbank og mange andre land og FN setter vilkår
for at de må gjøre noe med kvinnespørsmål hvis de vil ha hjelp. Det betyr at kulturen er ikke forandret. Det er fortsatt patriarkal. Og den dagen det situasjonen endrer seg, liksom det skjedde i for eksempel Egypt, kan være en backlash for kvinner. Tror dere ikke at den er en faktum? At egentlig det ikke skjer veldig mye for kvinners posisjon i forbindelse med statlig eller statsfeminisme, at vi har en utvikling av statsfeminisme i Afrika, særlig, jeg kjenner Nord-Afrika mest. Og hva kan bli gjort for at den skal endres? Kan jeg stille et spørsmål til? Veldig kort. Veldig kort. Det gjelder om Norge. Nå, altså, Norge var en av første landene som hadde kvinnelige statsminister og kvinnelige og kvinner i veldig høy posisjon. Men mange av disse kvinnene prøvde å bruke mannlige språk, være som menn, for å komme i det nivå de var. Kan dere altså, definere den som statsfeminisme? Kan den defineres statsfeminisme i Norge? Altså, for eksempel de som kommer på makt nå. Disse kvinnene aldri anerkjenner seg som feminist. Og de, tvert imot, mange av dem tar avstand fra feminisme. De har mannlige språk, de jobber med samme spørsmål, samme problemstillinger som menn jobber med og er interessert i. Men de er i maktposisjoner. Kan vi definere dem som statsfeminisme? Altså, la meg bare veldig kort si dette med noe. Afrika er jo selvfølgelig en meget stor tragedie, og jeg har egentlig ikke noe å si om dette, fordi jeg tror det kommer til å ta mange 10 år før den såkalte arabiske spring vår kommer til å bli bedre for både folk og inklusive kvinner. Altså, jeg har ikke noe ray of hope når det gjelder Midtøsten for øyeblikket. Jeg har selv, da finner du synes og tror at det er et spesielt kvinnespråk og så videre. Det finnes en særartsfeminisme som noen i dette landet har, at de synes at kvinner er annerledes enn menn, mer mykt og tenker på en annen måte og så videre. Jeg tilhører ikke den skolen. Okay? Jeg tilhører den skolen at vi er alle mennesker, og så er vi to forskjellige kjønn, og kanskje gir det forskjellige utslag. Men stort sett er vår rasjonalitet den samme. Så at, og det at ingen vil kalle seg feminist i dag, det forstyrrer meg egentlig ikke. Jeg er mye mer opptatt av hva folk gjør, enn ikke om de setter label på seg selv. Altså, jeg vil jo helst ikke altså, at Fremskrittspartiet får makt, fordi de liker ikke likestillingsloven, og de vil avskaffe alt. Men som Siv Jensen hele tiden sier på fjernsynet, husk vi har bare 16%. Husk vi kan ikke gjennomføre alt. Så derfor slapper jeg av. Nå kommer Ingrid. Jeg tror ikke jeg har noe tilføye, egentlig. Nei, Ingrid har en spørsmål. Ingrid Eide, sosiolog opprinnelig. Jeg har to spørsmål som er ganske ulike, tror jeg, men kanskje også henger sammen. Det ene er jo det vi har opplevd som en konsekvens av den likestilling og karriere og frihet og så videre som vi har kjempet oss til, nemlig at vi utsetter fødsler til et tidspunkt i livsløpet som er biologisk inopportunt, for å si det. Så spørsmålet er, hvordan gjør vi våre reproduktive valg som kvinner alene eller som kvinner i parforhold med menn? Og at finnes det noe forskning, finnes det noe teoretisering som kan si oss hvordan vi kan håndtere den nødvendige reproduksjon på en måte som ikke rammer likestillingsbestrebelsene? Det er det ene. Det andre er når vi, til dels med henvisning til
Skal jeg heller stoppe der? Nei, klarer ikke å svare på det. Med henvisning til 1325 så har vi jo også fått en legitimering av militarisering av kvinners roller. Og dette har vi diskutert mye, Helga og jeg, og her på Prio i andre sammenhenger. Og jeg bare undres hvor lenge vi kan kreve i internasjonal sammenheng at kvinner og barn har krav på spesiell beskyttelse, når kvinner i like stor grad etter hvert som menn har militære roller, har voldskompetanse, og så videre. Hva gjør vi med det dilemmaet? Ja. Jeg tror du skal ta det andre. Skal jeg ta det andre spørsmålet? Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare, Ingrid. Det er vanskelige spørsmål. Det er, hvis man på en måte tenker at kvinner er ikke iboende fredelige, så spiller man mange roller på mange arenaer. I forhold til at, bare for å ta det siste du sa, da, kan man kreve at kvinner har krav på spesiell beskyttelse hvis de også bærer våpen, for å si det sånn. I forhold til den tematikken jeg har jobbet med, så vil jeg jo si helt ubetinget ja. Det er, i forhold til seksuelle overgrep, altså det er en type vold som for det første ikke krever våpen, som utøves av menn i væpnet konflikt og ikke væpnet konflikt. Så det er klart, å ha en fokus på det vil stå seg uansett. Altså i forhold til altså fortolkningen rundt intensjonen rundt 1325 og sånn, derom strides de lærde, hva var det man egentlig skulle oppnå, og skulle kvinner inn med våpen og så videre, det er jo bare ulikt syn på det. Men det er jo, jeg skjønner faktisk ikke helt hvorfor du ikke nevner at beskyttelse av sivile, både kvinner, menn og barn, vil jo alltid være helt sentralt. Og det at når kvinner bærer våpen og er soldater, så skal de ikke beskyttes mot fienden på en annen måte. Det er derfor man nå har kvinner også som en del av de strid. Altså, jeg ville si dette er ikke et kjønnsspørsmål, det er et spørsmål om du er sivil eller om du er en del av de stridende styrkene. Man prøver jo svært mye, altså for å forbedre de sivile. Men det første spørsmålet ditt, Ingrid, det er så vanskelig at jeg... hvordan individuelle strategiske valg blir begrenset, bestemt og så videre av strukturelle forhold, det er et meget stort og vanskelig spørsmål. Og jeg tror jo at man kan ha visse politiske løsninger, men som sagt er det jo slik at med første barnefødsel og i enhver skilsmisse så sakte kvinne akter ut i konkurransen med menn. Og derfor utsetter jo kvinner også sine fødsler, sånn at de kan ha så mange år i en karriere under beltet før de begynner å føde barn. Og de fleste tilfeller som vi har av antidiskriminering i Norge i dag, det er jo faktisk gravide kvinner som ikke får de samme stilling tilbake som de hadde der de forlot, til tross for at loven sier de skal. Så jeg mener det er svært mye som skal gjøres, men det spørsmålet du stiller er så vanskelig at jeg tror ikke vi skal prøve å besvare det. Jo, men det burde, men ikke dette instituttet her. Nei, ja. Det er jo mye, jeg bare tenker i forhold til hvordan likestillingsdiskusjonene går i Norge, og knyttet til barn og familie, og sånt, så er det jo veldig mye som er fokusert på liksom akkurat de der småbarnsårene, og så er det ikke så mye, altså det er diskusjon om deling av permisjon og den type ting, men det er jo veldig mange år etter at man har vært hjemme det første året som også skal håndteres, og der blir jo liksom hvordan arbeidslivet tilrettelegger, og det blir jo mye viktigere, og kanskje skal man sette inn mer energi der da, så får man heller, så kan man komme til om man burde få barn tidligere etter det. Ja, da er det deg. Ja. Tusen takk for dette møtet, og jeg har også veldig lyst til å bare bruke denne anledningen til å takke Helga, da. Fordi at jeg synes at
Skal du presentere deg? Marit Heigen, Institutt for samfunnsforskning. Jeg følte at jeg ble presentert. Jeg må si at altså, bare det at du fikk skrevet disse to bøkene i den tiden som du skrev dem, og med ditt store engasjement, og så allikevel så nøkternt, det, og ga oss et begrepsapparat som blir brukt i ettertid, det synes jeg er veldig ja, flott at vi har, rett og slett. Og særlig siden du forsvant inn i politikken etter en stund, så var det jammen i grevens tid at du fikk skrevet de tingene du gjorde også. Jeg har jo veldig lyst til å få deg til å si noen ting mer om hvordan statsfeminismen kanskje kunne leve videre da. Altså hva slags organisering og institusjonalisering av likestillingsarbeidet trengs. Jeg vet at du godt kan si at jeg også har noen av svarene fordi vi leverte det i de to NOU-ene om likestillingspolitikk. Men jeg tenker også dette med kvinnebevegelsen da, som er så svekket i forhold til hva den var på 70-80-tallet. Altså hvordan få til den samhandlingen da, på en måte i en politiske strukturer. Og så har jeg også lyst til å, siden jeg nå er det trio som har dette møtet og dere sitter og har denne diskusjonen her, så har jeg også litt lyst til å spørre om nordisk og norsk likestillingspolitikks betydning som eksportartikkel. Trengs den å utvikles videre, eller lever disse prosessene her uavhengig av på en måte de nordiske achievements? Ja. Skal jeg svare først? Skal du si noe? Skal jeg snakke? Ja, hvis du... Ja, nei, jeg bare tenkte jeg kunne ta det siste, Mari, så kan Helga få summet seg litt. Jeg vet ikke helt hvordan den lever videre, men jeg merker det. Jeg kan tenke på at både kollegaen min Torun og Kari Karame fra NUPI opplever, altså vi opplever å bli møtt med en viss forventning om å skulle besitte en viss type erfaring og kunnskap. Når vi er ute i verden og snakker om likestilling og kjønnsproblematikk i forhold til krig og fred. Og det er ikke alltid jeg føler at jeg kan besvare den forventningen like godt. Det er jo i forskningssammenheng. I politisk sammenheng så tror jeg man har, dette er et kort å spille på, en døråpner i forhold til visse typer samtaler. Men sånn i akademia så merker jeg det ofte. Og skulle gjerne kunne liksom dra opp en sånn smørbrødliste om at man husker på at vi gjør sånn, det er det beste for det, sånn har vi erfart det i denne delen av verden. Men at det er klart, det er veldig store forventninger der ute til at man kan noe spesielt i dette hjørnet av verden om likestilling mellom kjønnene. Så der kan man jo øve seg på noen svar da, kanskje. Jo, altså men det bare det. Jeg husker godt Harriet Holter, som dere kan, mange av dere sikkert husker. Jeg traff henne i 1974, men så i 1975. Det var den første kvinneforskningskonferansen vi hadde i Fana. Og så hun bare stod opp og ropte ut i salen. Husk, kvinner er også mennesker. Og det var en sånn, jeg hadde ikke tenkt på det på den måten. Jeg synes det var fabelaktig. Husk, kvinner er også mennesker. Og derfor, og det tror jeg er det dypt skandinaviske, at, og som ligger langt, og, ikke sant, uen, det at den verdigheten, at du er faktisk villig til å gi den verdigheten. Og dette, at jeg husker også et meget interessant forhold som Ingrid Eide holdt om likestilling og likhet på Lillehammer på 70-tallet. Hvor du begynte å si at den likheten og at det forskjellen på, som jo finnes på svensk, mellom hjemstillhet og hjemlikhet, ikke sant? Men at det egentlig er alt sammen en familie. Og det at mennesket kommer i to versjoner, og nå er det jo kanskje flere, så er det jo likevel det aller viktigste er jo tross alt at vi er mennesker alle sammen, og at denne anerkjennelsen av hverandre, den er så grunnleggende, og den er veldig mye en del av den skandinaviske arven, og jeg tror det er derfor vi
Vi får disse spørsmålene når vi reiser til utlandet for kvinner. Hvordan gjorde dere det? Hvordan kjempet dere frem? Og da må jeg alltid med stor forlegenhet si at det var faktisk ikke så vanvittig mye kamp. Fordi hvis, det var mange ting som bare kom. Man trengte bare å formulere dem, og så, ble de til. Ikke sant? Altså det var faktisk ikke så veldig vanskelig å for eksempel øke kvinneandelen, kvinnedeltakelsen i politikken fra 9% som den hadde vært tidlig på 70-tallet, til den gikk opp veldig raskt. Men så ble den, så stagnerte den jo selvfølgelig igjen, og så videre. Men hvis det er det dere vil ha, ja, ikke sant? Nå er det jo selvfølgelig lettere i politikken, hvor de ikke har disse kvalifikasjonskravene helt som en i yrkeslivet. Så jeg tror den veldig grunnleggende. Det er så utrolig vanskelig å tenke seg at dette skal være en eksportartikkel, fordi det er jo så kulturelt betinget. Altså, jeg tror du kan fortelle dem hva slags lover vi har, men hvordan de skal respekteres, og hvordan de skal implementeres, og hva det koster implementering, og så videre, det er ekstremt. Og jeg blir alltid pinlig berørt når folk sier dere har jo fått det. Altså, fordi det er noe som hvert politiske system må. Men hvis det kommer, jeg synes det er ufattelig spennende å reise til andre land, snakke med kvinneorganisasjoner, og møte de problemene de har, og hva de vil og hva de ikke vil. Jeg husker fantastiske møter med ANC-kvinnene i Afrika. Fantastiske møter i Vest-Afrika med kvinner. Poenget er med at deres problemer er ikke så veldig forskjellige fra våre. Men de lever i en annen politisk kultur som er mye mer korrupt, som er mye mer ikke sant? Det er andre, det er annet enn forholdet mellom kjønnene som bestemmer det at kvinner ikke har så mye makt. Men jeg tror egentlig, Marie, at det å si dette med statsfeminismen i dag og ikke i dag, jeg synes jo det er, for det første som dere skriver og som jeg også sier, kjønn er ikke en skillelinje i den klassiske norske politikken og kommer aldri til å være det, ikke sant? Så likestillingspolitikken er en del, men den er, som du selv har skrevet om, sammen med Ege, alltid vikeplikt. Den kommer alltid i annen rekke. Og jeg synes det var utrolig trist at de kuttet fedrekvoten med 4 uker. Den største revolusjonen vi har hatt mellom kjønnene på mange, mange 10 år, og så tar de det vekk fra 4. Det synes jeg var utrolig trist. Og kontantstøtte i 1 år til. Ja. Så jeg mener bare at det har jo selvfølgelig, altså poenget er at kvinner stemmer til venstre for menn av gode grunner. Ikke sant? Sånn er det bare. Og at den politikken som begynte jo med 1974 med den stortingsmeldingen Karin Stoltenberg skrev, barnefamiliens levekår, som så kom med likestillingsloven, som kom med abortloven, som endte da i 1992 med den loven som innførte fedrekvoten. Altså vi hadde jo en fantastisk periode fra 1974 til 1992, og siden den gangen har ingenting skjedd. Og jeg sitter ikke her og vet hva svaret er. Men det er et tankekors, og det er veldig trist. Bojana Milanovic, også sosiolog. Det er jo veldig mange temaer jeg egentlig kunne tenke meg å si noe om, men det er veldig interessant, synes jeg, nettopp begrepet statsfeminisme, feminisme generelt, at jeg tror for veldig mange i min generasjon at mange tenkere ikke angår dem, og også litt parallellen til maktskiftet nå i disse dager. Er vi kommet dit hvor vi tror vi har oppnådd likestilling, og at det ikke lenger er noe spørsmål hvilket kjønn man har eller er? Eller er det kanskje en del, jeg personlig blir i hvert fall litt engstelig for at man skal glemme å se visse ting, ikke sant? Dette med at man blir mindre likestilt etter første fødsel, at seksualisert vold, det finnes jo i stor grad også her. Hva med de marginaliserte mennene, hva med kommentarfeltene hvor kvinner, hvor det veldig fort kommer frem at
det at kvinnen får mer makt, at hun syns at det fortsatt kan være problematisk. Burde vi ikke bry oss mer i min generasjon? Burde vi ikke ta tilbake begrepene? Skal jeg si noe om det? Nei, jeg er vel enig i det. Jeg tror at man kan lulle seg inn i en fantasi om at liksom ferdig, og så ser man ikke nye nyanser, og man ser ikke nye arenaer, fordi man har barnehagedekning for eksempel, så er det liksom oppløst og vedtatt at det er liksom, eller at det blir en gjengs oppfatning. Derfor så, i forhold til det Nastin spurte om tidligere også, så tenker jeg man skal være litt årvåken og følge med. Men hvordan anledningen er for å mobilisere brett og sånn, det vet jeg ikke helt. Nei, men altså det er jo, det største problemet er jo selvfølgelig at alle tror likestillingen er oppnådd. Og at man må lese disse to store bindene som Marit Heiden har vært med på å skrive om fra likestillingsutvalget til å forstå hvorfor likestillingen ikke er oppnådd i dette landet. Og jeg er jo meget, meget glad i Jens Stoltenberg, men jeg skulle ønske han sluttet å si at vi har likestilling. Altså, dette er en av hans store stoltheter. Ja, og jeg, ja, han liker ikke at man motsier ham, fordi han er så snill. Men jeg prøver av og til å si, kan du ikke bare skjønne at det er fremdeles ganske mange ting som ikke... For eksempel at barnefødsler fremdeles koster mye mer for kvinner, et cetera. Så likestilling, men altså jeg kjenner, det er jo ingen som er psykologen, men jeg innbilder meg jo at unge kvinners selvtillit er mye større enn vår var i min tid. Vi måtte bare glemme dette med at vi var kvinner, blablabla, og bare gå videre. Mens jeg innbiller meg at, og du sier jo også, at du var helt overbevist om at alt var såre vel. Så det er jo faktisk en veldig stor styrke, at man har den selvtilliten. Kort. Veldig, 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 veldig kort. Jeg vil gjerne avrunde nå klokka. I dag, Norge trenger uavhengig kvinnebevegelse eller statlig feminisme. Den kan man ikke bare skape. En bevegelse kommer som. Den kommer ikke derfra. Ok. Jeg vil takke for alle gode, interessante spørsmål. Jeg synes det har blitt en veldig, veldig interessant samtale med dere og med innspillene fra salen. Jeg vil gjerne benytte anledningen til å reklamere litt for vårt stemmerprosjekt, for pamflettene vi har gitt ut. Jeg tror dere vil finne veldig mye interessant å lese om, og slagordet for prosjektet vårt, som jeg synes er veldig bra, er prosjektet handler ikke om hva det vil si å være kvinne, men hva kvinner vil si. Og jeg tror dere vil finne mye interessant lesestoff blant disse pamflettene. Jeg vil også ikke minst understreke at dere må lese Ingers pamflett. Den inneholder utrolig mye interessant informasjon og inspirasjon, ikke minst. Tusen takk, Inger. Tusen takk, Helga, for en veldig fin samtale. Og takk for at dere kom. Og tusen takk til Nazneen, som jeg synes har geleidet oss gjennom denne samtalen på en glimrende måte. Det har vært spennende og lærerikt. Jeg skal ikke si mer annet enn at dere er alle hjertelig velkommen til å henge her. Det er mer mat, det er mer drikke, det er fryktelig hyggelige folk her. Og det er ganske mye å prate om etter denne stimulerende samtalen. Så dere er velkommen til å bli lenge. Og tusen takk til alle tre. Veldig inspirerende, veldig flott, og ha en god kveld, alle sammen.